Palestinske kunststudenter fra NABLUS på den israelsk okkuperte Vestbredden besøker Stavanger denne uken. Studentene vil påvirke samfunnet de lever I med kunst, men de mangler både penger og fasiliteter. Nå de I Norge for å bli inspirert. We love challenges because you know the situation in Palestine learn us to be strong. Vi elsker utfordringer. Situasjonen I Palestina lærer oss å bli sterke, sier Rana Jamal Taboni. 20-åringen studerer kunst ved universitetet I Nablus på den israelsk okkuperte Vestbredden. Denne uka besøker hun vennskapsbyen Stavanger sammen med en liten gruppe medstudenter og akademikere. Daglig leder I Stavanger kunstforening, Ivar Nygaard, tar imot. De I Stavanger for å bli orientert om hvordan kunst lages og vises og ja, skapes I Stavanger. Og samtidig så har de fått en kjempeoppgave. De skal dekorere eller lage kunst I to av gallerisalene I Stavanger kunstforening. De har veldig få visningssteder og veldig vanskelige forhold å produsere kunst og vise kunst under. All of these walls will be taken away. Omvisning I det som før var tause bryggerilokaler I Stavangers østre bydel. Her flust med scener, atelier og visningsrom for samtidskunst. Kontrastene til Nablus enorme, sier Khaled Istatia, som foreleser på universitetet. This journey it was very useful for me and all friend. What can you learn here? They think in different ways. They can use simple thing to show their problems also. Norges besøket nyttig, fordi vi får se at kunstnere får fram budskapet sitt, også med enkle metoder, sier Khaled. And I went into the central station and I did a performance with this. En som får besøk av de unge palestinerne performancekunstner Agnes Tifon. Hun kjent for sine hodeplagg og ikler seg en niqab laget av kassalapper, inspirert av det heldekkende hodeplagget som brukes av kvinner I deler av den muslimske verden. I vår del av kultur så vi veldig opptatt I media noen ganger, veldig, veldig fokus på om kvinner skal gå med niqab eller ikke det. Og så tenker jeg, hva vår egen niqab? Kanskje det fokusering på økonomi og penger. Can give good message to people. Yes, here you have a lot of groups of drawing or installation art or graphic art. Yes, but in Nablus we haven't anything like this because we haven't money. So it was very difficult. Khaled forteller at det vanskelig å være kunststudent I Nablus. De mangler rom både til å jobbe I og til å vise fram kunsten I. Mange drives først og fremst av målet om å bruke kunsten politisk. Yes, it's political art. And because we have a lot of problems in Palestine. You know, soldiers, Israeli soldiers are like this. To show our problems. This the aim of our art. Yes. Do you do street art yourself? Palestinerne får se monumentale gatekunstverk fra årets New Art Festival. Selv får de fritt spillerom på veggene I Stavanger kunstforening I løpet av uka. Begge deler nyttig, mener Ivar Nygaard. Deres kilde til andre typer kunst gjennom internett. Så det anledning til å se kunst live viktig for dem. Det viser at de har lyst til og energien til å skape en fremtid. De vil noe annet enn det som de gamle har servert I. Det vil si de vil skape mulighetene selv, rett og slett. Ivar Nygaard I Stavanger Kunstforening til reporter Anette Johansen Espeland.